Hallo! Hallo! God morgen! God morgen! Vi sitter her og venter på en Skype-samtale, så vi tenkte vi kunne starte vloggen samtidig. Yes! Etterpå så går det litt slag i slag, for vi skal, rett etter at vi er ferdige her, så må vi mest sannsynlig kjøre med en gang, så vi kommer oss til Oslo. Vi må innom posten først, da. Ja, skal vi ikke ta posten etterpå, sånn at vi bare går over på Rema? Jo, men det er liksom det at jeg vet ikke om vi rekker det, da. Jeg vet ikke når posten stenger. I hvert fall 4. Ok. Ja, da rekker vi det sikkert. Ja, jeg tror det. Ja. Ja. Nei, men da, eller så kan vi alltid kanskje ta det på jobben nå. Hvis det er sånn at det blir stengt. Ja, nei, men de stenger i hvert fall 4 eller 6 stenger de. Ok. Ja, nei, men da er det greit, og det tar vi etterpå. Yes. Da kjører vi rett til Oslo. Ja. På vei inn til Oslo, møtet gikk veldig bra i dag. Ja. Det var... Vi hadde litt problemer med at jeg og Guro hang etter på lyden, så det ble litt sånn awkward stillheter fra vår sin side innimellom. Men... Sånn, Skype er Skype, liksom. Sånn skjer. Ja da, nå blir det mørkt. Så vi har vel en 10 minutters tid til vi skal være hos pappa. Det kan se ut som blir en interessant utfordring, for her, nå kommer vi til Brynstunnelen, og der er det moro. Ja, men så fort vi har kommet gjennom her, så er vi jo så sikkert pappa da. Så. Det er sant. Så vi skal hente pappa på jobb. Og så skal vi ut og spise lunsj. Yes. Så det er litt mer overskyet i Oslo enn det det var i Moss, faktisk. Ja, det er bare 19 grader her, faktisk. Så jeg angrer litt på at jeg ikke tok meg jakke, men det får gå. Ja, det står YouTube på bilen foran oss. Oh my god! Vikinglife.com, hva er det for noen, tror du? Si det. Men du kan følge dem på Facebook, Twitter, LinkedIn, og Instagram og YouTube. Det var voldsomt, da. Da må vi sjekke ut hva Vikinglife.com er. Yes! Jeg håper ikke det er noe sånn der byggegreier eller noe. Jeg så at, hvem var det du kommenterte som hadde fått Maxbo, eller nei, var det Maxbo som hadde YouTube-kanal? Jeg tror det. Ja. Alle får YouTube-kanal nå, for nå begynner folk å skjønne verdien av YouTube. Yes! Det er det som er. Så, ja da. I dag har vi lagt ut sminkevideoen vår, en ordentlig sminkevideo. Jeg og Guro har lyst til å begynne en ny litt sånn sminkevideoserie, der vi tar for oss en og en... av de color tattooene våre, men jeg må ta en liten pause i vloggingen, for jeg må svare på meldingen til pappa. Vi er tilbake! Vi sjekket også hva Viking Life er, og det så ut som det var noe sånn arbeidsklær av noe slag, så det var jo litt kjedelig. Ja, det var litt sånn skuffende, for jeg hadde håpet at det var sånn der, kom til oss og lev som viking for dag, liksom. Ikke sant? Viking Life. Ja, jeg vet ikke om det finnes, jeg, Guro. Åh, men det hadde vært kult, da hadde jeg dratt med en gang. Ja, Guro har veldig lyst til å... bli vikinger, ja. Nei. Det var ikke helt det jeg hadde tenkt å si, men å prøve sånn der escape room ting. Ja, det finnes i Ski. Ja, og det har vi veldig, veldig lyst til å prøve. Jeg og Guro og Helle snakket om at kanskje vi skulle prøve å samle sammen en gjeng med YouTuber og prøve escape room. Dun, dun, dun. Jeg kommer til å være så stressa. Fy faen, jeg kommer til å være så stressa. Ja, men vet du hva? Nå har jeg så det at de har kommet med nytt, og det er Finn og Disarm, en bombe i operahuset. Jeg vet, den... Den kunne jeg tenkt meg. Mission Impossible! Guro kommer sånn på wires ned fra tak og sånn. Ja, ja. Dere må bare holde wiren da, så dere må bare heise dem opp og ned i belten eller noe. Japp. Så, ja da. Nei, men det hadde vært skikkelig kult egentlig. Det dumme er jo at man får jo ikke vlogge av sånne ting, for man kan ikke bare gi bort løsningene på ting, men man kan liksom vlogge hva man syns og sånn da. Ja, man må jo... Man hadde jo fått prate om det. Om det er verdt å prøve. Men nå er det mye ulovlig kjøring her. Nei, for de skal sikkert ta av, ikke sant? Men får de lov til å kjøre ned der for det, ja? Altså, det har jo litt med det å få flyt i trafikken og sånn. Ja. Flyt i trafikken, folkens! Det er som man sier i Miss Undercover, bare sånn gliding. Pia prøver genser. Kom ut og vise da. La meg ta opp meg først da. Ja da. Fint farge. Du ser ikke så overbevist ut. Jo. Du rynker på nesa liksom. Nei da.
men jeg bare tror den er lang nok. Ok. I dag er det 26. august, og da har Thea bursdag, så gratulerer så mye med dagen, Thea. Gratulerer med dagen! Håper du har en kjempefin bursdag. Bursdag er gøy. Oi, her er det kø. Her var det veldig kø da, nei, men gissen om. Veldig kø, men det er litt kø. Litt kø. Litt biler. Ja, selvfølgelig skulle det bli den gleppa når du filmer da. Der! Ok, jeg sa ikke at det var kø, og så var det to biler, men det var litt flere biler enn det jeg trodde. Vi har fortsatt et par ting vi må rekke når vi kommer til Moss, helst da før klokka fire, men klokka har allerede, er nå ti på tre allerede. Så, ja ja, men vi har lagt planen klar, eller slagplanen klar, vi vet hva vi skal gjøre når, og hvilken rekkefølge vi skal gjøre det og sånne ting. Så vi skal absolutt rekke det vi skal gjøre. Ja. Guro kan ikke bli alt for sein hos det i dag, men det er mest fordi at vi bør egentlig legge oss litt tidlig, for vi skal tross alt ha opp 6:30. Så, ja ja. Jeg kommer til å ha en del videoer å redigere i kveld, for å si det sånn. Ja, er det bare igjen? Ja, nei, altså ikke en del videoer da, men altså, den er jo ganske, den kommer sikkert til å være ganske lang. Pluss at jeg må få redigert favorittene mine. Så, det ser absolutt ingenting. Er det spennende, eller? Er det liksom kjempegøy å sitte og høre på mørket prate? Vi skal også hilse til Jenny, som hadde kommentert på videoen vår i dag. Så, i går var det. Sorry. Kommentert på My Heritage-videoen. Ja, så hei Jenny. Tusen takk for at du ser på videoen vår. My Heritage har også lagt ut videoen på bloggen sin i dag, som vi kan linke under her. Der de på en måte har, altså de har, hvordan skal man si det, de har lagt ut litt av sitt eget, men også da vårt blogginnlegg som vi la ut i forbindelse med videoen. Så det er litt gøy da. Det er alltid litt gøy når noe vi skriver kommer på andre steder, og ikke bare på egen. Klokka er 8, eller han er faktisk 7:45. Og jeg har nettopp tatt den siste vaska. Guro dro til det for en time siden, var det vel? Siden det så har jeg bare sittet og redigert favorittene mine. Jeg er fortsatt ikke ferdig. This is taking forever. Men jeg hadde veldig mye forutsett denne gangen her. Ups. Jeg har meg jatt i vei, herregud. Så nå begynner jeg å nærme meg slutten på å redigere den, og så må jeg redigere pakkevideoen. Og så kan det hende jeg får litt fri før jeg skal ta den siste oppvaska. Og så kommer Guro da hjem etter hvert. Jeg skal også få tatt på meg neglelakk i dag. Jeg skal ta på meg en av disse favorittene mine. Dette er farge 556. Men det gjør jeg ikke før jeg på en måte er ferdig med alt jeg skal gjøre, sånn at jeg ikke skraper den opp og sånne ting. Tre kvarter senere, og jeg driver nå og lagrer favorittene mine for andre gang. Det er så typisk, jeg har nødt til å lære meg å se gjennom før jeg begynner. Fordi at som dere ser så ligger det da bilder på en måte her av favorittene mine. Og så hadde jeg selvfølgelig glemt å på en måte dra ut det ene bildet sånn at det varte hele tiden mens jeg snakker om den ene tingen. Og det er egentlig en sånn bagatell ting som jeg kunne bare latt være sånn, for det er ikke krise, men siden jeg gjort det på alle andre, så ble det litt sånn, nei, da må jeg ha det på det også. Så ja da, da måtte jeg gjøre det på nytt da. Dere bør sjekke ut traileren til den filmen her, A Dog's Purpose. Den tror jeg kommer til å bli så fin. Klokka er nå 9:55, og jeg må nesten begynne å gjøre et eller annet. I'm so tired! Egentlig så vil jeg bare gå og legge meg, men det kan jeg absolutt ikke. Jeg har nødt til å nå ta oppvaska. Jeg har fortsatt ikke redigert ferdig pakkevideoen. Men jeg kom på det at siden jeg har lyst til å ta på meg neglelakk i dag, så må jeg ta oppvaska nå, sånn at jeg kan ta på meg neglelakk mens jeg sitter og redigerer den siste videoen. Forhåpentligvis er det ikke veldig lenge til Guro kommer hjem, sånn at vi kan på en måte gjøre oss klare her. Men hun skal få lov til å være så lenge hos kjæresten sin som hun bare vil. Men det hadde også vært litt greit om å komme hjem snart.
Emma har spurt oss om vi kan hilse til søstra hennes Sara, og selvfølgelig så kan vi det. Hei, Sara. Så hei, Sara, og hei, Emma. nå tar vi og sier natta. Jeg skal gå og legge meg. Guro skal ta seg av videoene. Sånn at, for hun var tydeligvis ikke trøtt, men det er jeg. Så da ses vi i morgen. I morgen så reiser vi, folkens. Da er det opp tidlig og ut og farte, så da ses vi på roadtrip dag igjen da. Natta! Natta!